Need a chance to get you back, 'cause you're too good to lose. Took the fall, made a mess, hit my heart beating fast. I need a chance to get you back, 'cause you're too good to lose.
dock. Skal vi se. Vi skal ta oss og starte spill. Jeg kommer til å ta noe Battleground. Det er killespillet. Skal vi se. Hva du skal til med i dag, Vegard? Har du planer om hvor du skal spille? Skal vi se. Jeg tar og stopper den her. Det er tidlig, vet du. Det er tidlig. Og så er vi på Twitch, så det blir ikke så mye aktivitet. Twitch er relativt... relativt dødt. Halla Destiny Gamer, er du her? Altså, hyggelig. Veldig hyggelig at du er big fan. Hyggelig. Hyggelig at du kunne ta turen innom. Vi hadde nok fått litt mer aktivitet hadde jeg streamet på YouTube nå, men jeg har ikke helt lyst til å streame på YouTube nå, fordi at det er litt problemer med videokvaliteten der, rett og slett, så jeg håper de fikser det snart. Så mest sannsynlig når jeg er tilbake igjen for ferie, så er vi sikkert tilbake igjen på vanlig streaming på YouTube. Men det er greit å streame på Twitch også. Skal vi se. Teste ut. Dere som er innom her nå kan jo få lov til å se om hvordan greenscreenen min ser ut. Synes dere den ser bra ut? Er det greit bilde? Er det klart? Ser dere? Oi, vi åpner spillet vårt. For nå har jeg satt opp igjen greenscreenen min, så jeg håper det ser greit ut nå. Jeg har forstilt litt på det. Så det bør være noenlunde greit. Vi hadde spillet opp her ved. Noppe, har ikke PS4 eller PC. Har du ingenting? Det er vel sterke. Hva skal du gjøre på da? Du får se på oss spillet du da. Du får se på oss andre spillet. Det ser bra ut. Ok. Vi satser på det. Jeg er litt usikker hvilke hjørne skal ha det i. Det ser bra ut. Takk for det, Destiny Gamer. Takk for det. That's very, very nice. Skal vi se. Jeg tenker å spille litt solo. Det er vel ingen av dere som har det spillet her. Hvis ikke så kunne dere få lov å være med. Så, skal vi se om vi klarer å vinne? Skal vi restet se om vi klarer å vinne? Det er ikke sikkert. Ja, eller spiller GTA 5 offline. Ok, så du kan... Hva spiller du GTA på da? Hvis ikke du har PC eller PlayStation? Xbox? Skjønne lyden du spiller da. Ja, der kom det. Yay, we have sound. We have sound. Skal vi se. Hva mer skulle jeg fikse her? Jo. Xbox 360, ok. Ja, men det funker jo. Jeg hadde faktisk Xbox 360 før. Jeg har også hatt Xbox One. Men det er litt lenge siden. Så dere våkner tidlig, dere gutter boys. Det er bra. Du. Skal vi ikke ha lyd på den? Så se. Skal vi prøve å fikse lite grann her. Hallo JK, god morgen. Jeg er tidlig oppe, vet du. Jeg skulle se hvor mange moderatorer som stod opp for å være med på streamen. Nei, bare kødda. Jeg var veldig tidlig oppe, så fant jeg skulle game litt. Nei! Så kom den på, det skal vi ikke kjøre. Jeg er alltid tidlig oppe, ja. Nei, jeg har snudd inn i en døgn noenlunde da, så det er litt digg. Så forhåpentligvis skal jeg klare å holde det nå, så ikke det blir noen fjas. Hvorfor er du så tidlig oppe da, JK? Jeg kommer sikkert til å sovne den om en stund. Anyway. Ja. Det er bra dere er tidlig oppe, det er bra. Det var hyggelig jeg fikk litt selskap her. Stå opp for å skatte LaLandia. LaLandia? Er ikke du i Bergen? Er det noe som heter LaLandia? Ja. LaLandia? Er ikke det sånn her... barne-TV? Nei, jeg vet ikke hva det er. Kan du forklare det, ok? Jeg har hørt om det. Jeg tror søskene mine pleier å reise på det. Jeg er litt usikker. LaLandia. Du vil sove, ja. Ja, det kan jeg tenke meg du vil. Jeg er i Bergen. LaLandia, det er noe som ligger i Åsane, er ikke det det? Er i Danmark, det er badeland i Danmark. Åh, faen. Jeg tenkte helt feil. Hva var det jeg tenkte på da? Det er et eller annet som ligger i Åsane, det er sånn her...
mini fornøyelsepark, for å kalle det det da. Lillebroren sa vi måtte, ja, ok. Ja, men det blir gøy for deg det, JK. Da kan du kose deg i badeland mens vi sitter her og gamer. Da skal vi sitte her og game og kose oss. Med? Jævla smarting, det er med JK. Se her. Se hvor kult. Er ikke det kult, JK? Ja, det er noen greier også da. Åh, shit, det er folk! Det er folk her. Det er folk! Reload. Shit, jeg satte da og skulle til med monster. Jeg skulle ha chill games, jeg. Nå har han helt sikkert funnet noen våpen da. Garantert. Ja, nei, altså, det er ikke sånn fornøyelsespark. Det er mer... Hva er det heter da? Ja, det er en sånn barnegreie du kan inn og gjøre forskjellige fjas. En lekepark da, for å kalle det. Oi! Rett og slett en lekepark, hvis du kan kalle det det. Ja, PC, men det er billig drit, ok. Nå skal vi ta oss og gå opp og drepe de oppe her, for det er folk her. Get fucked. Det er hvor mange som har hørt meg nå, da. Tror du han har skvatt, eller? Se, han har funnet våpen til meg. Da slapp jeg å lute, det var godt. Da slapp jeg å lute. Hør, jeg tror det er en til. Bare vent nå. Ja, vi er ikke så langt vekk fra ringen nå. Det er vi ikke. Skills, ja, det er ikke sant. Det er skills. Jeg blir ikke noob. Hva sier du, Jake, hvis jeg vinner det første gamet? Blir du imponert over meg da? Blir du imponert over meg da? Skal vi se... Koster ca. 1.909, ja. Nei, da er det jo selvfølgelig ikke noen PC som er beregnet for gaming og sånne ting. Det er jo mer en PC som... Det er meningen man skal kunne skrive og gjøre sånne små ting på. Det er en fyr her ute. Og hvis han hadde tenkt å stå der og bli drept i bombene, så er det greit for meg. Så er det ingen der. Fann, gikk han her da? Bare vær litt forsiktig her. Det som er fort ut å glemme solo, så er at det er ingen som resser meg. Nei, men hallo, Inger. God morgen, god morgen. Er du våken? Eller du har vel døgnet, du? Mac er best i gaming, not... Ja, det er not, JK. Det er faktisk not. Hva mer er det egentlig vi trenger her av ting og sånt? Hva er det mer vi trenger? Du er våken, ja. Det er en sterk, ja. Nei, men greit. Quick draw SMG. Fuck that. Fuck that. Hallo, Elius Frey. Velkommen til stream. Hyggelig at du tar turen innom. Velkommen. God morgen til deg også. Dæmen, det er ikke verst. Nå er vi fem stykker her. Vi er fem stykker som har stått opp tidligere. Det er ikke verst. Det er ikke verst. Bum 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 bum. Oi, da var vi seks stykker. Oi, oi, oi. Nei, det er ikke verst at folk kom seg opp så tidlig. Det er imponert. Det er litt deilig å stå opp tidlig også da, hvis du klarer å holde deg våken, for da får du veldig mye ut av dagen. Men det er sånn de siste 2-3 dagene når jeg våkner, sånn 3-4 tida, så skal jeg opp, skal jeg spise, så er det liksom kveld før jeg får kommet i gang med noe. Men nå skal jeg holde kjeft om det, og så skal jeg spille. Nå kommer det en bil her, nå er det sikkert noen som skal drepe meg. Garantert. Jeg ble ferdig med God of War i natt, det ble vi. Det, vi klarte å drepe Zeus til slutt. Siste delen av streamen blir opplastet til YouTube løpet av dag. Oi, nå kommer den igjen. Nei, bare kan jeg springe nå, for nå gidder jeg ikke mer å være her. Ja, greit.
Kanskje vi skal ta oss og vente litt nå? Nå kommer det garantert en dude til. Hallo, en David the Pro, velkommen til stream. Ja, men jeg har også sagt, det er mulig å se den via Twitch også, så blir det selvfølgelig alle livestreamlastet opp til YouTube. Så det er fullt mulig å se, eller skumme igjennom streamen da, for å se høydepunkter for de som ville. Men det var et ganske kult spill, jeg gleder meg allerede til God of War 4, for å si det sånn. Jeg synes det var et veldig kult spill. Aldri prøvd det før, så jeg hadde det gøy med det. Litt frustrerende, litt mye rage, jeg skal innrømme det. Beklager at det ble litt mye banning innimellom, men jeg ble litt forbannet, skal være helt ærlig. Men så ble det bare, vi kommer oss igjennom det, jeg er fornøyd. Vi klarer å runde det. Bare kall meg Dave, ok, det skal jeg gjøre, vet du. Kom du, er du også for YouTuber der? Oh. Shit. Her er jo faktisk en shot. Ok, da må vi begynne å bevege oss her. Jeg tenker at vi stikker oppover... Vi prøver å komme oss bortover der. Skal vi prøve det, folkens? Er dere med på den? Nå har ikke vi... Får sette den der på single, lite grann nå. Jeg har lyst til å lute den her også, se hva han hadde. Kanskje han hadde noe bra. Du er for YouTube, ja? Ja, men det er det også. Det er bra. Han har jo faktisk... Da kan vi hive den på AK-en. Skal vi ta med den skåpen her? Vi tar med i tilfellet vi trenger den oppi marka her. Oppi skogen. Jeg spørs, Vegard, altså... Det spørs helt hva du skal game, rett og slett. Hva skal du... Hva forventer du av PC-en? Altså... Når det gjelder stasjonære PC, altså delene er liksom... Noenlunde samme. Det er egentlig det du må gå for. Sant. Har du to PC-er, og de har 1080-kort i seg, så har de 1080-kort i seg. Liksom mye som skiller de. Det er liksom... Og det spørs hva du mener med billig, da. Det spørs hva du mener med billig. Ja, og jeg springer faring i deg. Oh my god, jeg er dum. Kanskje jeg skal ta med litt monster. Minecraft. Altså, jeg kan gjerne game Minecraft. Jeg synes det er gøy, men... Jeg er avhengig da av å spille på en litt seriøs server. Og seriøs server så mener jeg med det at det må være litt aktive admins og sånt, og det må være en server som tåler litt folk. For at spesielt hvis jeg streamer det på YouTube, så blir det fort mye folk inn. Så han tenker, oi, da er... Sånn, da kan det fort komme alltid for 30-40, kanskje mer også. Det varierer selvfølgelig. Så det er ikke hjelp å ha en server, sant, så det blir full og de mister kontrollen på. Så jeg vet ikke egentlig om noen gode server, da. Smatting? Daven JK, du er... Tror dere han så meg? Jeg tror han gjorde det. Nå skal han late han ikke så meg, og komme rundt. Ja, men jeg skal ikke smatte så mye, folkens, det er greit. Men her er det action, her borte er ringen, for folk er sent ute. 53 stykker i livet nå. Men JK, du vet at jeg ikke kommer til å spille GTA på PC lenger. Det er nemlig slutt på. Hvorfor jeg gidder ikke å spille med denne modder og sånn? Det er helt forferdelig. Hva er det de holder på med her? Hva er det de holder på med inni her? Hvis det kommer noen bak meg, så blir det sterk for meg. Kom on! Oh!
Nej! Please, inte dräp mig. Fuck! Sorry. Oh. Sykt det här. Så sykt det här. Alltså... Man dör så jävla fort i det spillet här. Det är helt lattelig. Oh. Men det var veldig mye min feil da. Jeg scout jo... Hadde jeg ikke skutt på henne som sprang, så hadde jeg ikke blitt oppdaget der. Hadde jeg... RIP. Hadde jeg bare holdt meg, jeg. Men jeg måtte bare skyte, ikke sant? I tillegg til et bomma, så måtte jeg skyte på henne duden. The server will be maintained from... Ja, ok, et par minutter. Det går fint. Så hadde ikke han andre hørt meg. Jeg burde skjønt det. Så jeg tror jeg må spille enda mer forsiktig, rett og slett. Enda mer forsiktig. Du er bare redd for meg? Nei. Altså, det gikk ettergang, det var jo helt lattelig. Det var ikke gøy et sekund engang. Så, jeg får bare spille på PlayStation, jeg, med 30 FPS. I don't care. Så lenge jeg slipper å møte modders. Det er sånn jeg mye høyere level på GTA også. På PlayStation. Men de suger aimen på konsol da. Med på GTA, det syntes jeg ikke var gøy. Det var det som var gøy med å spille på PC, snipe og sånt. Kjempegøy. Men du vet, så lenge jeg streamer, sant, så er det jo ekstra gøy for de å bruke mods for å ødelegge for meg. Og i tillegg, hvis de klarer å få med bander for GTA, så er jo det aller beste. Så det er jo helt håpløst. 12 timer stream, er du gal? Jeg tror du splitter pinnen gal, jeg. Jeg blir så sur når jeg blir skutt. Jeg blir bare sur når jeg blir skutt, jeg. For det er helt forferdelig å bli skutt, sant? Men nå skal vi ikke bli skutt. Ja, jeg er enig med det, JK. Selve skytingen suger med kontrollet. Det gjør det absolutt. Men... Det er sikkert mange som hopper her nå. Men... Bilkjøring og alt det der er jo helt konge. Det er faktisk helt konge. Du-du-du-du-du-du-du. Men på PlayStation har du out-aim da. Du er ikke gal. Er du helt sikker? Er du helt sikker på det? Skal vi se. Nå nemlig, nå skal dere få se hvordan vi vinner det spillet her. Nå skal jeg vise dere. Nå må du se og lære det, ok? Nå må du se og lære. Bare kom oss ned her nå. Det var skyggen min. Jeg tror faktisk det er ingen andre som lander her. Tenk at jeg får den plassen for meg selv nå. Tenk hvor deilig det har vært. Kan jeg gå her og kose meg litt, ja. Nei, altså, nå er jo PlayStation Pro kommet og ja, alt mulig greier, så... Det er rett og slett fordi at, jeg vet ikke. PlayStation Pro-en har hardwareen til å kjøre. Nå kommer det for meg igjen! Nå kommer det igjen! Nå må jeg ha et våpen her. Og det er brennkvikt. Nå må jeg ha et våpen her. Så selvfølgelig, det huset jeg går inn i, det er ikke en pistol her engang. Og så det som han går inn i, hva ligger det der? Jo da, han er inni der. Det er sikkert en AK der. Ikke gå etter meg. Nei, nå er han etter meg. Nei, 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 nei. Se på, nå skal han bokse meg. Gå vekk! Se på han, han har kubein! Ja, get fucked. Du er noe da, for faen! Dude! Gå vekk! Oh my god! Oh my god!
Det var ikke mye gøy. Hallo, Rex. Velkommen til stream. Fy faen for en jævel, hæ? Det var det vi kallet en jævel. Spring etter meg med kubeina, hæ? Jeg fikk en heve gass her da. Det er helt sikkert flere her nå. Jeg var så redd han skulle klare å drepe meg. Han tok jo mye liv også. Og jeg bommet jo så sykt på han. Ja, det var en hard start. Nå må vi bare se hva mer. Vi kan ta kubeina hans. Or not. Så har vi pistoler og greier. Overwatch nå, midt på morgenen, er du galen, det er ingen å spille med nå. Tror du virkelig det er noen online på Overwatch nå? Altså, i går, midt på dagen, folk gjør rest på ferie, det er jo ingen igjen. Så var det sånn maks 10 stykker online. Det var helt sykt. Det var så vidt vi klarte for å lage en competitive group i går. Men det jeg kan tenke meg på Overwatch, det er å gå inn og teste den nye heroen. Det hadde vært kult. Det hadde vært kult. Det har jeg lyst til å gjøre. Det har jeg faktisk veldig lyst til å gjøre. Sånn. Da har vi det. Har du vært inn og testet den, Rex? Kubein. Ja, altså han da gikk all in med kuban, han gikk all in med kuban for Provadas, helt sykt. Oi, se, oi! I'm in heaven. Det her er saker, folkens. Nesten skulle ha betalt hagler da. Han ser awesome ut. Ja, han ser kul ut den. Den gjør det. Jeg gleder meg til at jeg skal teste den. Men vi skulle vært litt flere når vi skulle gjøre det. Fordi at det er så... Hva skal jeg si? Det er helt mulig for å pikke den, sant? Hvis vi går inn full group, så kan vi tross alt bare bytte litt på å teste den. Men det er nok vanskelig å forvalte den. Det er nok absolutt vanskelig å forvalte den. Det er jo ingenting, men bortsett fra det så er ikke noe å gjøre på Overwatch nå. Man kan selvfølgelig spille quick play, men jeg ble jo lei av det også. Det er det sånn competitive som er det gøye da, hvis man får en group. Så det må bli senere i dag. Jeg tror ikke jeg gidder det nå. No. Her har vi vært. Hvordan ligger vi med? Å, vi er midt i ringen. Perfect. Det er jo så perfect. Men det kan jo være folk overalt. Men du da, Destiny, har du vært inne og testet den nye karakteren? Oh shit. Jeg lurer på om jeg skal bare spille et skikkelig fight game. Jeg skal bare unngå å gå inn i fights. Det er en game der alle kan være en hero. Ja, stemmer det. Det går an å teste den litt der, selvfølgelig. Ok, Destiny Gamer, vi snakkes. Så veldig mye mer å lute her, sånn, egentlig. Du skal spise frukost, det du får gjøre det. Jeg må egentlig bare gå og smålute litt her nå, og se om vi finner noe mer med deg. Her har vi vært. Det var det huset som han sprang etter meg inn i. Det er ikke vits å gå inn.
gjøre her da? Bare close døra. Ikke noe der. Det var level 2 vi hadde. Det var level 2 vi hadde. Skal se, granat, jeg gidder faktisk ikke å ta det med meg en gang. Der, mer akkurskudd, perfekt. Skal se, hva har vi her? Nothing, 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 nothing. Vi går videre. Vi må sånn stikke på den plassen, nå vil jeg lute absolutt alt i Katka. Du, JK, hakker du det spillet her? Skal du være med en par runder? Nei, faen, du er i Danmark, du, jeg glemte det. Jeg glemmer at alle er på ferie. Og så tenker jeg, hvorfor gidder folk å reise på ferie? For da kan ikke de game. Men så tenker jeg meg om en gang til, så tenker jeg, shit. Nå er det sånn bare 4 dager til jeg selv skal reise på ferie, og være borte fra PC-en min i 2 uker. Så, ja, det er helt sprøtt. Det er helt sprøtt. What to do? Vi tar med oss litt. Vi har hvertfall nok skudd til, til den her nå. Du har spillet. Har du vært med før? Du har spillet før. Stemmer det? Stemmer det? Skal vi se. Vi kan egentlig bare chille her, vi. En som vil ha veldig lite medics. Bare chille litt mer her. Ja, du ble tvunget å være med. Det kan jo selvfølgelig være gøy på ferie også, men jeg er litt for avhengig av gaming, altså. Så jeg er litt redd at jeg kommer egentlig bare til å ikke klare å slappe helt av. Det var på tide vi fant en hjelm, da. Og med tanke på at det ikke er bare en uke, det er nesten 2 uker, det er litt lenge, så sånn er det. Sånn er det. Så jeg hadde valg, jeg kunne jo sagt nei. Og nå har jeg skulket oss å si alt av social de siste 6 månedene, så det får gå. Vi tar med oss nei der. Du-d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 u
Da har vi alt her. Jeg får ikke spille spiller til å kjøre bra, men klarer å få mange andre spill til å kjøre bra. Ja, men det krever litt spill her, det gjør det. Men det jeg vil anbefale deg, det jo... Det ganske mange ting du kan gjøre på PC-en din, for at den skal få kjøre alt bedre. Det er noe som heter å sette PC-en i pre-performance mode. Det vil anbefale alle å gjøre. Det hjelper kjempemasse. Uansett, egentlig. Så hjelper det kjempemasse. Og rett og slett holde PC-en sin... clean, rask, kjøre diskopprydning, bruke CC-cleaner. Ha operativsystemet installert på en egen disk, SSD, hvis du har SSD-disk. Og ikke installere mye annet drit der. Alt det der vil hjelpe deg til å forbedre. Prøv å laste ned noe som heter Razer Game Booster. Den vil også gjøre en god del. Hvis ikke du vil laste det ned, så kan du gå på strømforsyningsinnstillingene på PC-en din, og så setter du på optimal ytelse. Den står som regel på balansert, som gjør at prosessoren går opp og ned for å prøve å spare strøm. Så hvis du setter den på optimal ytelse, så vil den kjøre for fullt egentlig hele tiden. Det vil også hjelpe deg en god del. Oh my god. Så det er ganske mye du kan gjøre inne på PC-en for å forbedre ytelsen, sånn uansett. Det er det.
det da. Det Razer Game Booster gjør, eller Cortex som det heter, er at den er lykkale sånn her bakgrunnsprogram som egentlig ikke du har bruk for når du skal spille. Så da vil han generelt kunne øke FPS-en din litt grann, og få litt bedre flyt. Har du... Ja, på grafikkortet ditt kan man som regel velge å kjøre det opp mot ytelse, at den skal konse på ytelse i stedet for... grafikk, display, vil du kunne hjelpe deg. Ja, det er mye du kan gjøre for å tweake det, hvis du har problemer. Selvfølgelig er det beste av alt å kjøpe noe som du får overkill på. Skal se hvordan ser det her ut. Det ser fortsatt fint ut. Jeg skal ta og campe. Jeg tar en camping. Når jeg skal kjøpe en ny PC, skal jeg lage den selv. Det går jeg selvfølgelig an å gjøre. Det går han å gjøre. Det er mulig. Jeg merker for eksempel gaming-PC-en her. Den har en SSD-disk. Det operativsystemet er installert. Så der prøver jeg å ha kun operativsystemet. Det kommer jo alltid filer et eller annet dritt inn. Så i hinddagen har jeg gjort en ominstallering av Premiere Pro, det som bruker til å lage videoer med. Og da hadde jeg selvfølgelig klart installert det på denne SSD-disken. Så at når jeg begynte å lage videoer og sånt, så la det på SSD-disken. Plutselig så var SSD-disken helt full, og den var rød. Og med en gang, jeg merket det kraftig på ytelsen til PC-en. PC-en kjørte ikke fint i det hele tatt som det skulle. Men da var det altså det som gjorde det. Så det var nok med å bare slette... Det er for den igjen, sikkert. Det kommer en sånn rød bar, sant, når den er full, og så kommer det varsel. Så med en gang den blir full, den disken oppe på tidssystemet ligger på, så slår det resten av hele systemet. Og det kjører ikke optimalt. Så det er lurt å passe på. Ikke ha oppe på tidssystemet på en egen disk. Det gjør jeg på begge PC-ene mine, og de holder seg alltid rask. De holder seg alltid rask. Jeg kan skaffe PC til 6387. Ja. Altså, du vil ikke få den all verden gaming-PC for det. Husk at skal du ha et relativt kraftig grafikkort, så må du utbedre rundt 5000 oppover. Sånn, bare det jeg har i den PC-en her nå, koster 5000. Og det er en 1070, sånn, skal du opp i 1080 eller en 1080 Ti, så er det jo... Jo, faen opp i 10.000 for et kort, sant? Så klart, PC-gaming generelt, skal du utnytte det, så er det dyrt. Det er svindyrt. Det er nok en av grunnen til at player-counten på de fleste spill, som for eksempel GTA, er mye høyere på konsol, eller hva det er på PC. Mye høyere. Det merker jeg kraftig når jeg streamer GTA på YouTube. Fra når jeg spilte det på PC til PlayStation. Det var helt sinnssykt. Aktiviteten var også natt og dag for de to. Boom, boom, boom. Så du vil nok ikke forvente å få en PC så du kan spille alt fullt ut med. Det kan du nok ikke med. Jeg ville lagt på noen tusenlapper til, for å si det sånn. Det ville jeg. Nå er jeg jævlig feig her, men det driter jeg i. Jeg skal vinne. Jeg skal vinne. Så enkelt er det. Nå kom det inn. Hvis han klarer å drepe meg her nå, kommer du til å klikke vinkel. Kom opp da. Du må komme opp. Det er masse bra loot her oppe. Jeg gidder ikke å bevege meg engang, for da hører meg. Fy faen, han fikk et skudd på meg også. Han fikk faen meg et skudd på meg. Halla Vegard, velkommen tilbake. Destiny Gamer, velkommen tilbake.
Ja, väldigt rolig morgonstream. Det är fint här. Åh, jeg hadde håpet han hadde medkit på seg. Det hadde han selvfølgelig ikke. Dammit. Det suger. Nå har jeg ikke den. Nå hadde jeg bare en pakke, jeg. Ja, det der kunne gått galt. Ja, den toffer meg i haugen der, så hadde han faen meg fatt meg. Så var han ikke, han var rask å aime. Det skal han ha. Han har en rask reaksjon. Ringen begynner å nærme seg nå. Skal bare drøye litt til her nå, se om vi kanskje får oss et kill eller noe før de... Når de kommer nedover her nå. Men du vet, de camper rundt omkring nå. Start å studere igjen og følg skjema i beskrivelsen. Ja, det skjema som står på Twitchen her, det er ganske feil. Det var når jeg studerte. Traff døra her. Hvis du vil høre kule ut, kan du si Æskavin. Skal jeg si Æskavin? Æskavin. 25 stykker igjen nå. Det er ikke mange på så stor ring, altså. Jeg må ha litt mer lyd på. Jeg må ha litt mer lyd på. Åja, de sprenger. Det var det jeg hørte. Det var det alarmen var. Jeg håper ikke dere hører det. De er ute. De var sprenger på noen tomter nede her. Sprenger for meg. I'm gonna win this game, I'm gonna win this game. Skummelt å gå ut her, det kan være folk absolutt overalt her nå. Nå kommer den, nå kommer den. Fy faen. De liker seg nede i huset her, altså. Det skal de ha. Nei, jeg liker ikke den oppdateringen. Den er jo helt lattelig. For de som glemmer å skru den av. Ja, nå kommer det med bil her. Nå kommer den skal ta tak. Jeg må bare være klar her, altså. Bare være klar. Jeg hører bilen går. Jeg vet ikke hvor den parkerte da, men det er ikke langt vekk. Dette blir spennende, folkens. 18 stykker i livet. 18 stykker i livet. Jeg vet ikke, 18 stykker igjen.
kom det en bong där. Det alltså mitt problem här nu är att jag fick ett par sådana till, men that's it. Jag har inte någon painkillers han har brukt. Jag brukte få full HP. Vi satsar bara på att de kommer i en fight här nu. Det gör det. Och så hör vi så vi kommer in. Nej men god morgon Sky King, god morgon. Välkommen till en tidlig galskapsstream. De sitter nog i huset ändå. Jag tippar ringen. Jag kan gott veta var ringen vill flytta sig här så. Den vill nog bli... Jag tippar här. Jag ska bara dra igen ändå. 16 stycken. Jag kommer inte till att gå ut för sig sådant. Ja, där försvann den. Nu är spörsmålet, ska vi gå ut lite tidigare eller ska vi vara lite på efterkant? Jättefolk ligger uppe här då. Det är det som får banan. Det är det jag tappar på varje gång. Jag ser det inte. Jag bara checkar det huset alltså. Jag har inte valt någon valg. Eller så ska vi ta oss och göra akkurat detsamma då. Ska vi ta oss och pröva att göra akkurat detsamma som det? Det är risker på sin måte, men det kan gå. Vi har tid till det. We have the time. Ja, jag sa i Discord att jag la ut en link i Discord. Vi får se om taktiken här fungerar. Jag har sovit. Jag har bara stillt in en döna. Hatar att vara syk på sommarferie, det är inte nog grej. Det är absolut inte nog grej. E-drop där. Pockar det sig igen så får jag en sniper. Garantert. Bara pass på att det kommer en spring. Där var en. Jag har inte lust att röpa min position. Jag vet att han är där nu. Han gör akkurat det samma som mig. Det är inte gott att se det. Det är inte lätt att se det. Och kommer ringa nu. Han här bak mig är nött att pusha in nu. Han är faktiskt nött att pusha sig in över nu. Jag satsar på de buskarna här. Och där blir ringen liten. Som är ner. Fick han guide.
Jeg gidder ikke å gå mot like oss og lutene, for de så hvor han datt. Det er det som er. Men der så du ikke tabben han gjorde var å røyse seg opp. Røyse meg opp nå, så jeg dø. Så nå blir det bare helt tilfeldig at hvem som tar hvem. Hohoho. Det blir helt jævlig. Pass at det ikke kommer noen for ingen bak meg her igjen. Jeg kan ikke se det. Hør. Viktig å høre på lyden nå. Da kan du være med og spille med meg, det kan du. Alle kom til å vente siste sekunder. Jeg har ingen meds, jeg kommer ikke til å få tid å bruke det anyway. Det faen med 6 stykker igjen. Ja. Vi sier 5 da. Men de kan ikke være bak meg nå. De kan ikke være bak meg nå. Fy faen. Ser han? Vi er igjen der. Han er rett foran meg. Ok, jeg vet hvertfall hvor han er, han vet ikke hvor jeg er. Nå går han opp der. Jeg vil bare komme bak han her nå. Fuck my life. Jeg så ringen så sent. Jeg skulle bare tatt han ut med en gang. Jeg skulle ha gjort det. Og så godt han, for de to andre var på andre siden. Oh my god. Det der var helt jævlig. Jeg kjente det bare. Det var helt jævlig. Sånn kan det gå. Sånn er endgame her blitt på flatmark i graset. Match finished. Åh, det var jævlig faen, altså. Han tok meg fort.
Men liksom det, hadde jeg skutt han før også, så hadde de to andre sett hvor jeg var. For jeg er nødt til å sette meg opp på huk for å skyte han. Jeg har ikke sjans å skyte han når jeg ligger nede. Det går ikke. Så, ja. Det var et gøy game. Det var et gøy game. Jeg har ikke fidget spinner. Jeg er sikkert den eneste i hele Norge som ikke har det, men jeg har faktisk ikke det. Jeg har faktisk ikke det. Hallo, JK. Velkommen tilbake. Du kom til LaLandia nå. Var jeg flink, JK? Ja, ikke sant? Jeg var litt flink. Jeg var close. Jeg var close. Hva skulle vi gi til i den situasjonen av hva jeg skal gjøre? Skal jeg ligge litt lenger? Skal jeg gi dem noen par sekunder til? Skal jeg gå frem? Skal jeg gå etter den? Skulle jeg prøve å gå til venstre litt? For det var jo, som sagt, to til. Veldig vanskelig. En litt sånn tilfeldighet så, når den er så close, altså. Jeg vet ikke om ringen kunne blitt mindre. Det var helt sykt. Du er ikke det? Ok. Nei. Tror jeg har begynt å bli litt frekk. Ja, det er ikke noe vi tror. Det er noe vi vet. Gi meg et par sekunder. Ja, jeg tror du blir påvirket av Inger, altså. Det er livsfarlig. Det er det, vet du. Om jeg tar snus? Ja, det spørs. Det spørs. Jeg har lyst til å lande en plass hvor vi får litt action med en gang. Skal vi ta oss og hoppe her? Det er sikkert dritmange som hopper da, men whatever. Oh my god, jeg vil bli trått, jeg. Men jeg har lyst til å spille litt Crash Bandicoot i dag, altså. Men jeg er redd, jeg blir litt hissig når jeg skal spille det, for jeg kommer sikkert til å dø hele tiden. Hvorfor når jeg skal spille gjennom Crash 1, for det er litt sånn... Jeg er ganske fucka hitbox på det. Men nå har jeg kjøpt det. Nå ble vi ferdig med God of War i natt, så da får vi ta prøves på det. Ikke lamptak, ikke... Dude! Dere kan ikke se på meg at jeg snuser. Ja, kanskje med den snusen her. Den er sånn, jeg pleier å snuse noe som er sånn slim. Da kan ikke dere se det. Så enkelt er det. Kan du reloade her? Jeg lurer på om det er en dude oppe. Det høres kanskje bare sånn ut. Du, kan du please spille vanlig Destiny, den første de lagde? What? Destiny 1 tenker du på? Tenker du på Destiny 1? Altså, det er bare et Destiny, liksom. Nei, jeg kommer nok til å vente til Destiny kom på PC, altså. Åh, det skal bli fint. Destiny, 60 FPS. Det skal bli digg å reide med, du. Det skal bli digg å reide med. Har vi tatt med oss det meste her nå? Jeg tror det. Fuck den pistolen.
Faen, ikke trykk der. Ikke trykk det til sykken. Destiny igjen. Jeg har ikke så mye å gjøre på Destiny, eller jeg har jo egentlig mye å gjøre, men sånn. Ikke så lett å få group til ting, det er nesten ingen som spiller det. Jeg føler det var flere som spilte Destiny på Xbox. Jeg spilte Destiny på Xbox, oi. Xbox en stund. Og det var liksom. Ganske bra. Var hun der AFK? Hun sto jo bare der. Nei, JK, jeg kommer ikke til å spille CS. Never. Dessverre. Jeg har lagt min CS-karriere på hylla. Super Mario. Jeg vil se. Det er mulig jeg kommer til å kjøpe meg en Nintendo Switch, folkens. Kanskje det kan være noe gøy spill der vi kunne ha streamer og lage noen content ut av. Jeg vet ikke. Fy faen. Det der er skummelt når flyet kom sånn, så det var så vidt jeg hørte lyden at han skulle til å åpne døra der. Det der er skummelt som fuck. Nå hører jeg det kommer folk springende. Det der er skummelt. Nå kommer det sikkert det bare ikke du kommer bak meg nå. Ja, det endte med et knust tastatur. Men jeg ble så forbannet. Husk noe de siste gangene, altså. Det var greit så lenge jeg hadde full team å spille med. For all del, vi hadde sykt mye gøy med det, men så begynte folk å slekke litt mer og mer og mer og mer, og så ble det egentlig at jeg begynte å spille en del solo, for jeg var jævlig hypet på å prøve å ranke mer opp. Da var jeg i LEM, og så var det så dumt og begynte å solo-queue en del, sant? Og det måtte jo gå til helvete, sant? Og det gjorde det. Bum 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 bum. Litt usikker på, jeg tar så spar det siktet der litt grann. Kommer det bil. Jeg har ikke noe haste meg her etter enda. Vi kan ta en liten tur ut. Der er i hvert fall en dør oppe. Og på andre siden. Fuck. Kan den her please? Sånn. Vi tar og sjekker. Men Super Mario 64, det er saker altså. Det er kult. Jeg husker første gang jeg spilte det, det var ikke så veldig gammel, men det var liksom wow, når det kom. Bum, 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 bum. Nei, jeg er forlatt her altså.
Og level 2 igjen. Nice. Jeg ser det for oss det kan være folk der, men... Det driter vi. Ja, det var her vi drepte ho, stemmer det. Stemmer, samme hus. Jeg skulle så mega hatt meg en vest. Skal vi rette oss til å bevege oss opp? Egentlig litt tidligere, men vi kan ta og gjøre det likevel. Why not? Siden vi har to mods i chatten her nå, for jeg kan informere deg, jeg gikk gjennom en del modsøknader i går. Det var selvfølgelig ganske mange igjen. Det var faktisk over 50 stykk. Helt utrolig. Jeg bare lurer på hvor er alle de folka? Men... jeg har i hvert fall gått gjennom, slettet de som ikke skal være der, så svarte jeg tror jeg svarte på 3 eller 4 stykk. Det var 3-4 der som var relativt folk som hadde brukt lang tid på søknaden sin. Wow! Så jeg brukte... Jeg svarte de. Det er egentlig det. Jeg hørte han ikke litt engang. Jeg hørte han faktisk ikke litt engang. Det gjorde jeg ikke. Jeg kunne ikke høre han. Skal vi se. Det var et sønn, det var sønn, det var sønn. Jeg håper du får det gøy med det våpenet her. Det er kjempegøy. Jeg vet ikke hva de heter, eller hvor de er. Jeg vet ikke, det er jo mange flere. Men det er sånn... legit 80% av søknadene er sånn her... Hei, kan jeg være mod? Boom, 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 boom. Men det er noen der ute også, som bruker litt tid på det. Nei, det er for kjellige norskaking. Du vet nok hvem er noen av de. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Hva om vi skal ta en rose her, jeg bare på gøy. Skal vi prøve det. Skal vi prøve det? Andy, Alden, tusen takk skal du ha for at du følger med på Twitch. Velkommen til streamet. Og god morgen til deg også. Se om vi kan være litt heldige her.
Om vi kan være litt heldige. Det husker jeg ikke. Skyting allerede. Da var det bare til å få tak i. Hvor er en dude utenfor her, garantert. En annen plass. Kanskje ikke skal være så veldig tøff i trynet med pistol. Har du vært inne og testet nye heroen på OV Sky? Der var det. Vi skal prøve å ta ut han, ikke når vi først han er så close her. Se hvordan det går. Vi tar en bra sjanse. Jeg tror han er AK. Oscar. Det trenger vi. Jeg skal prøve å teste den i dag når du gjør det. Men kan... Men har ikke har sett folk bruker. Ja, her er riktig. Vape opp sola. Jeg tror han tenkte det. Ja, det spørs det. Ja, han døde fort. Han døde fort. Et hagle så close, så er det rett. Da er det game over. Nå kommer det... Vi får bare vente litt her, tror jeg. Synd han ikke hadde noe mer på seg. Ja, vi trenger faktisk ikke. Jeg var egentlig bare idiotskapet til å springe her ute nå. Det her trenger vi. Det her trenger vi.
Hej hej Destiny Gamer. I have a shotgun, you know. ska säga nice. Fan, nu var AK. Jag har egentligen lust att hitta fram en shotgun. Den är... I love it. Vi kan vänta lite här. Vi kan ha så jävla mycket arkoskudd. Jag tar med slaget. Jag bommar på första skuddet då. Du kunde ha tagit mig där, visst jag hade gjort försök på det. Jävligt skummelt. Väldigt skummelt att gå ut där. Kommer den? Som går det, som går det. Hade du AK på dig också? Nej, hade du fan inte. Men det går helt grejt att de kommer in här, så det går helt fint. Ja, vi får se. Relativt gott i ringen ligger vi. Do. Gå med, jag säger flera skulle ut så snart. Bara vänta lite här. Ingen där, ingen där, ingen där. Åh! Såg vi en bevegelse då? Nej, jag får väl bara ta med mig AK:n här. Vi har liksom mycket valg. Fan, mycket skutt igen. Det är inte mycket skutt igen. Vad tädde vi till där? Skummelt att stå som man brukar lång tid på att luta. Nu åker jag hagla länge, nu kommer jag säkert att dö. Garanterat. Nej, vi får sticka, sen finner vi action. Kommer från en bil eller något annat?
Han vill jag ta. Kom bli av då. Jag tror han får i den rättningen. Ah, fuck it. Vi tar och checkar lite fler hus. Där hörde vi han igen. Hela världen vet du var han är. Egentligen är det dumt om jag går in och luter sånt nu, för det är väldigt fort att det sker akkurat detsamma som skedde med de tre andra som gått in i huset till mig när jag gick med hagla. Vad kör ni det här? Jag fattar det inte. Nej, fuck. Vi beväger oss innan. Vi kan gå vara här en gång. Nej, jag lyckas inte dörra nu. Jag åker det. Vi inte. Pröva att komma oss här. Hallå Christian. Det kan du helt säkert. Det kan du helt säkert. If you want to play. Men om du brukar voicing. Du kan vara med på duo så här på hvis du vill. Vill du göra med på duo? Jag kan se dig och popparna mina. Så kan jag... Kan jag också snacka in-game? Fylla en krig på skolan. Det är fint. Är några mer innanför nu? Vi får om jag dör på det. Kan du bara kriga på där? Du. Det är en fördel med kommunikation. Då. Det är en fördel med kommunikation. Så egentligen vill jag inte ha någon på voice, men då kan vi bruka ingen, så visst du har något viktigt du vill se, så kan du se det där. Åh. Nå spørs det om vi har noen peeps her. Velkommen tilbake, JK. Jag har väldigt lust att få en av huset här nu. Bara säkert att jag har med ett hus jag också. Ja, JK, du var den första modden som var här idag tidigare, det var du. Hör. Att luta här. Jag hatar de trapporna här, det är liksom... Helt fukt. Alla söv. Yes. Jag stod väl upp i...
sextiden. Noe sånt. Det var tid oppe, så var jeg på butikken. Så det er mye sånn bombegreier her hele tiden, og det var skikkelig heavy hele tiden. På jo aldri fred. Det er greit nok. Det jeg skulle hatt var et skikkelig sikte, men det har ikke jeg. Og bare sånne holodritt. Det er greit nok. Vi kyler den litt her. Ja, de fleste søver nok nå. De fleste sover. Hvis jeg finner ut at jeg skal streame Crash Bandicoot i dag, eller på om jeg mulig kommer til å streame det mot YouTube, jeg får se hva jeg gjør. Jeg får se. Shit. Vi kan bare begynne med Vegas med en gang. Fuck. Hallo, Nandy. Er du på ferie? Hvor er du på ferie her nå? Hvor er du på ferie? Jeg har lite lyst til å gå på. Ok, konsentrer. Let's go. Let's go. Det blir noe drit. Skal du til Lillehammer? Ok. Nå skal jeg selvfølgelig opp fjellet her, så jeg er egentlig fucked allerede. I know it. Skal vi opp gjennom fjellet her, og da blir det sånn. Da er det, står det ene high ground, og så... Jeg startet streamen for 1,5 time siden. Jeg begynte veldig tidlig. Vi sikter oss på det berget der, og så går vi rundt det, og så oppover. Sånn, da begynner krypingen igjen. Det er synd at jeg bare har level 1. Da kommer det airdrop, da kommer folk til å springe som galninger mot den. Det passer meg midt i blinken. Det passer fint. Hvis det kommer en bil her nå, så blir jeg gal. Hun er der. Jeg vet ikke hvor mange som kommer til å springe mot den. Det er det. Jeg har veldig lyst også. Der er en på toppen der. Men jeg har egentlig equipment jeg trenger for å kjøre på vinden. Det er det som er. Nå kommer det til å bli en som sniper der jeg kunne tenkt meg. Det hadde vært nice. Ellers så har jeg det som skal til. Men jeg må... Nå kommer de til å komme der for hvert øyeblikk. Det er det som er. Jeg skal bare være drittfeig.
Jag måste bara börja göra det här, för det här är alla andra gör. Kommer det bilen igen. 2 minuter, passar perfekt. Passar perfekt. Ja, jag skulle ha hatt det. Det ligger lite öppet nu. Eller så är det okej. Fan, det var köra ner det där inte då. Det ligger folk med te här nog garanterat. Jag har bara lust att komma upp till tre nu, för där kommer fortsatt komma folk bak oss. Kommer till att krabba upp en som säger sist. Är du från Oslo eller något sånt? Nej, jag är inte från Oslo. Han kom från Sognefjordarna. Tredje sekund. Jag slog igen det här, men jag må bara pröva mig. Jag ska säga 23. Kolla, problemet är att det kan vara hvor som helst där nu. They can be everywhere. Du kan fortsatt komma bak mig. Jag är så lei av det här. Okej. Okay. Låt oss vara klara här nu. En månad se här. Kommer det bil igen? Han får där. Det bästa fylket i Norge, vet du. Ikke sant? Ikke sant, det är det bästa. Fan är det igen då? Ikke si det är fler nere här. Jeg visste det, med en gang du røyser seg opp, så er du død. Med en gang du røyser deg opp, du må reise de siste 10 minutter i alle games, du må bare kabbe hele tiden, skal du klare det. Han har låg i graset, han. Jeg bor i Hordaland nå. Bergen ligger i Hordaland kommune. Oh my fucking god. Åh. Hadde jeg fortsatt å kabbe der, så hadde jeg tatt meg. Jeg trodde faktisk det skulle komme meg til det huset da, men de lå og kjempet der. Skal vi se. Fuck you, JK. Det her mest er ikke. Ja, sånn gikk det. Ja, det gikk bedre i sted, for å si det sånn. Det gikk bedre i sted. Vi prøver oss igjen. Men jeg hadde en god del bra kills der nå. Jeg hadde fine shotgun kills, det hadde jeg. De var gøy, de var fine. Så da fikk vi veldig mye null ut på, men ja. Hvordan var det, så var ikke det så veldig bra. Det var det ikke. Åh, spørs om det blir sol ut i dag, altså. Jeg kjenner det på temperaturen. Rett og slett.
Ja, altså, ja. Gulen, gulen. Det er gulen. Fy faen. Ok. Skal vi se. Skal vi se. Nei, det er selv folk som har vært en stund, som er medlemmer da. Bare en helt vanlig standard start rank. Jeg gjør mer det. Det er kun general chatten de kan joine. En tur ned her. Selvfølgelig skulle komme en der. To. Vi satser på det huset her vi da. Da satser vi på det huset her, ok? Det du er enig med, JK, at det her blir bra. Så lenge jeg får tak en shotgun her nå, skal jeg ikke klage. Det fikk vi ikke. Kan du please... Kom igjen. Wow. Boom, boom, boom. Nothing there. Halleisen, Johan. God morgen. Velkommen til stream. Er du våken? Har du stått opp tidligere i dag? Jeg har heldigvis kjøpt meg... That's nice. Ikke begynne å tulle igjen. Det er sånn makro på tastaturen som gjør det. Så jeg skal liksom slippe å holde det inne. La meg klokka 4, så jeg er litt trøtt og venter på at du skulle streame. Ja, hvis du er trøtt. Jeg kommer ganske tidlig i seng egentlig, og så sover jeg en stund. Så var jeg veldig tidlig oppe, og så spørs hvor lenge jeg holder ut. Det beste hadde vært å snudde inn igjen døgnet. Det hadde egentlig vært det beste. Det er mye bråk av musa mi. Det er litt sånn irriterende. Det er for at ledningen detter ned. Jeg må ikke fikse det der kabelgrønne. Ok, skal vi se om vi får oss noen shotgun kills? Maybe not. Han står vel ute. Få bli han av da. Jeg vil ha hjelmen oss. Ødler vi hele jævla hjelmen? Hadde level 2 helmet på seg han her? Kom igjen, heal. Eller hvor står han?
komme bak med det da. Hør. Vi er garantert inne i det huset der. What the f... LOL! Jævla kutt. Oh my god. Oh my god. Åh. Om jeg kom den på GTA, jeg... Jeg fikk aldri tjent noe cash der. Jeg ble drept av modders. Jeg går opp hele GTA. Så jeg får spille det på PlayStation igjen. Jeg får spille det på PlayStation igjen. Rett og slett. Det er jo det beste. Åh. Skal du hente deg drikke? Ja, det begynner å bli varmt. Hvis sola kommer nå, jeg har ikke fått gardinen plass på nye rommene, så hvis sola kommer, så må jeg score green screen, altså blir den helt fucked. Dum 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 dum. Can you die? Can you die? Zin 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 zin. Så vi får et bedre game nå. Maybe, maybe. Katga. Jeg er litt lei å hoppe på Katga sånn egentlig. Ja, vi har savnet deg, Johan. Vi har savnet deg. We missed you. We missed you. Velkommen tilbake, JK. Velkommen tilbake. Ok, jeg skal få meg lande på skolen. Bare på pur. Skal vi ta oss og lande på skolen? Jeg har 1 mil nå. Brukte 4 mil. Wow, på GTA. Sykt. Sykt. Ja, det er ganske mye. Jum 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 jum. Skal hun samtidig som deg? Ja, derfor da må du bare passe deg. Da må du bare passe deg. Nå blir det pistolfight her. Så enkelt er det. Men problemet er at det er mye gode våpen her, så de har helt sikkert funnet noe bedre enn hva jeg har. Garantert. Ja, vi har shotgun nå da. Maybe we can do it.
Maybe we can get some kills. Har du väl tre sack? Nice. All för många folk här. Det är all för många folk här. All för många. Vi kan bara gå som helst. Åh, level 3 väst, holy shit. Cool att jag har mött på någon här. Helt otroligt. Jag har väldigt lite lust att dö nu. Väldigt lite lust. Har du fått virus på PC:n nu, Johan? Det är inte bra. Det är inte bra. Jag får ta sänden, den tar sig upp. Ska vi se. Hur fan är det igen då? Get wrecked! Hallå Alna. Välkommen till stream. Det är en som sneakar till här en annan plats. En annan plats. Men jag vet inte var. Fuck, ringen är ju helt. Jag tror egentligen vi ska bara ta oss och sticka. Hjärtis, du är usocial du. Hvordan, kan du argumentera det för mig? Nu ska du, Jake, få lov att fortälla i chatten här varför du menar jag är usocial. LOL! Okej, det är det dåligaste jag varit med på. Han... Såg du inte den? Alltså han lägger. Det var bara... What the fuck? Det var bullshit. Åh... Jag höll liksom bara siktet rätt mot han, så när jag scout så bara... Nej, jag vet inte. Det var kämparart. Det var kämparart. Ja, det var lol så fan. Det var väldigt, väldigt, väldigt lull. Väldigt, väldigt lull. Det var det. Men folkens, jag ska ha med frukost.
Så jeg avslutter streamen da. Det var en kort liten morningsstream, men tusen takk til dere som stakk innom. Jeg skal streame mer i dag. Da blir det litt andre spill. Vi må inn og teste det her hva heter det? Nye heroesen til på OV også. Du gjorde det med han da? Nei, men det var kjemperart. Jeg fatter ikke det. Det var kjemperart. Det var nesten at han glitcha bort. Har ikke vi kveldtebøtten? Vi har kveldtebøtten. Vi bare stille ned kvaliteten. Vi har alltid kveldtebøtten. Så det er egentlig det. Jeg streamer ikke mer enn 6000 bitrate. Altså Twitch har begrenset med 6000. Så vi kan ikke streame høyere kvalitet, dessverre. Men sånn er det. Hjertet sitt liv er lik jobb-pizza-spilling. Ja, det er helt riktig, JK. That's correct. Det er korrekt. Det er faktisk helt korrekt. Men uansett, folkens. Ha det fint. Jeg er tilbake om en liten stund. Skal bare frukost, you know. Ha det bra.